Ja, da var det dags igjen. Å, fy faen! Dette er et problem hver gang. Altså, er det mulig? Det er jo bare å børste håret. Nå vet du. Ta-da! Whoops! Ingen titting! Eller for så vidt, hvis jeg skal lage video, så er det jo nødt til det. Sånn. Hi! At jeg aldri lærer. You better shape up, do-do-do, cause I need a man. Siden all smitte fra forskjellige sykdommer synker fordi vi vasker hendene, hvor skitten var verden før dette? Hvor skitten var jeg før dette? Hvis identiske tvillinger tar plastisk kirurgi, vil da den andre bli fornærmet av det da? Det hadde jeg, ass. Jeg burde ringe han. Når du holder på å dø i en drøm, våkner man da opp fordi at hjernen din ikke vet hvordan det er etter døden? Er det bare jeg som stresser deg hvordan jeg skal oppføre meg etter bowlingkast, sånn når jeg er på vei tilbake til setet, eller liksom sånn? Sånn kan jeg gå. Kanskje litt mer sånn. Yeah, here's the queen. Nei. Er vann vått? Blir vann vått, liksom? Går det virkelig an å ikke tenke på noe som helst? Ja, der tenkte jeg på tissen den siste jeg lå med. I'm the Santa Claus, hehe. Ho, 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 her kommer jeg. Ho, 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 ho. Hvorfor heter det egentlig reality om alt bare er scripted? Jo, fordi vi nordmenn er dumme og tror på alt. Som om nordmenn har tanker selv. Tenk at det faktisk finnes flere rumpeballer enn mennesker på denne planeten. Edderkopp! Hvorfor spør en robot meg om jeg er en robot? Jeg lurer genuint på om det finnes et klokkeslett jeg ikke har sett. Er det bare jeg som blir etterpåklok i dusjen? Tenåringer, de kjører som om de har verdens dårligste tid, mens de gamle kjører som om de er alltid i verden. Livet er kort, sier de, selv om livet er det lengste du kommer til å oppleve. Vi har fingertupper, men hvorfor har vi ikke tåtupper? Altså de historietimene til de kidsa jeg kommer til å få? Stakkars unger. Hvorfor disser vi nerder når ordet nerd bare betyr at du er smart? Jeg elsker å være jente. Hvorfor opplever vi egentlig déjà vu? Altså, du kommer til et sted på jorda du aldri har vært før, men du føler at du har vært der. Hvor sinnssykt er ikke den følelsen der? Som om du har vært der i en slags griseform eller noe? Hva vil egentlig skje med jorda om vi alle hopper på likt? Nei, skjedde ingenting. Driver jeg forbereder meg på et liv alene nå? Det å sove er basically det samme som å stirre på øyelokka dine i 8 timer. Jeg ser ingenting. Prøv litt. Ja. Ingenting. Nope. Ser sikkert dritdom ut. Ew! Ew! Den er lang! Den er 3 meter! Hva i alle dager? Ew! De sier at livet er som en berg-og-dalbane, men er ikke nedoverbakkene det som er mest moro? Du er jo strengt tatt ikke redd for å være hjemme alene. Du er redd for at du ikke er alene hjemme. Sånn teknisk sett, så er jo bare en hjerne fanget i en kropp. Jævla dusjforheng! Lego-mennesker, de bor praktisk talt i sin egen hud. Hvis du vanner vann, så vokser det. Hvis tomater er en frukt, burde vel strengt tatt ketchup vært en smoothie? Du vasker jo egentlig aldri hendene dine. Det er hendene dine som vasker hverandre. Er hjernen vår egentlig vårt mest viktigste organ? Eller får den oss bare til å tro det? Jeg lurer egentlig på hvor gammelt dette vannet egentlig er. Det er null stress å ta hunder og katter fra familiene sine. Men når det kommer til at du tar naboen sin hund, nei, da er det kriminellt. Tenk at alt du har gjort i livet frem til nå, har fått deg til å se akkurat denne videoen. Faen, jeg glemte håndkle. Jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Gjerne skriv en dusjtanke i kommentarfeltet, så jeg kanskje kan ta min neste video. Snakkes!